Hei, velkommen til kanalen. Jeg skal ta en liten unboxing av disse to produktene her fra Easy Access. Elektroniske døråpnere. Det har jo vært, jeg har lenge sett på Doorman, Yale Doorman, men den har begynt å bli veldig dyr. Der er det rundt 5500 for den nye. Mens de her fikk jeg jo veldig bra pris på Black Friday. Så denne her, som har da kode og brikke, den fikk jeg for 1890. Og denne her med fingerskanning fikk jeg for 2490. Det en ganske bra pris, det har jeg følt med på lenge de her. Da tenker jeg den ene i boden, og den med fingeravtrykk i huset, i hovedinngangen. Så jeg veldig spent på hvordan det fingeravtrykket fungerer med vinter, sommer, ja, og accuracy da. Hvor nøyaktig han har. De her jo klare for blåtann. Men jeg ganske sikker på at du må kjøpe moduler for å få koblet det til det. Den har også Zigbee. Testet ned til minus 35 grader, så den burde jo klare. Det står jo på norsk her sånn. Velkommen til fremtidens boligforsikring. Står det litt sånn enkelt bak her. Hva de forskjellige med brikker. Så da kjører jeg Black Edition på begge to. Det vil jo si at den indre her svart. Men den da krom første stål. Let's go ahead! Da skal jeg åpne opp. Så ser vi hva som... Det jo veldig fine installasjonsvideoer på disse her. Så lenge du har skandinavisk dør, så skal det være greit. Her har vi en manual som står på svensk og norsk, vil jeg anta. Yes. Så den veldig kurant. Du skal ikke bruke batteridrill. For å ikke ødelegge skruer. Det følger med. Ja, vi gjør sånn her. Voilà. Batteriet følger med, det jo kjekt. Det vanlige AA-batterier. Tre stykker. Her har vi 1, 2 og 3 chipper. Det nice. Very nice. Og her har vi selve låsen egentlig. Der har du ytterdel og innerdel. Det for å åpne og lukke innerfra. Så det good. Det den der. Dette her noe foam av noe slag, kanskje rengjøring. Der låse kassen som skal inn i karmen. Den kan nok snus begge veier, og da skal være standard. Så har vi noen beskyttere bak av gummi. Beskytte døra. Så har du den som skal i døra, eller karmen. Ja, den skal i karmen. Den skal i karmen, og den skal i mellom låsene her. It's good. Ja, og så har du en sånn spacer her, sånn. Hvis man trenger det. Håndtak. Kjekt å ha. Håndtak der og der. Her har du noen verktøy. En type Torx. Den veldig grei. Her har vi disse skruene for å feste låspasta og den der. Og her har vi nøkler, og det en liten forskjell på
på reserve I forhold til Yale Dorman. Yale Dorman bruker et 9,2 volts type sånn brandvarslerapparat, batteri, som du gjemmer ute I skogen eller hvor du måtte passe seg. Så hva da sikkerheten for å komme inn? Her har du nøkler. Så de går I hvert fall ikke tom for batteri, så det bra. Så det jo, hvis selve låsen går tom for batteri, så bruker du nøkkel for emergency for å komme inn da. Ok, så det var den. Da skal vi se enkelt hva som forskjellen. På den andre, jeg tipper alt likt. Skal jeg prøve ikke å blande alt her? Da skal vi se på den med finger. Den kan da ta antall koder 990, antall fingeravtrykk 199. Medfølgende mekanisk nøkkel, det var 3 stykker. Og den mikrobrikken, klassisk nøkkelbrikke, 3 stykker. C-godkjent, IP65. Så den skal være tett. Samme brosjyr. Også på norsk. Her ser vi. Det 3 brikker og skruer og nøkler der, den bare blitt av plass. Samme verktøy, samme der, men skal vi se her, for denne her det en forskjell. Interesting. Når du ser på de to, så den høyere. Og det på grunn av den fingerskanneren som her oppe. Eller, sier jeg feil nå. Det innerdelen. Ok, så den litt annerledes. Men det var kult det da. Der ser du fingeren. Så, men du ser forskjellen, og de jo helt like, mens den høyere. Men I forhold til montering så det helt likt. Det jeg ikke sikker på. Det skal være ganske enkelt. Så, men det var jo kjekt å finne ut av. Så da skal jeg montere disse her, før vinteren slår helt inn. Og så skal jeg gi en liten after review på hvordan det fungerer og den fingerskanneren som jeg veldig opptatt av, om den superbra, så det utrolig nice. Slipper man å trykke I taster på hver gang og litt hvordan det fungerer. Ok, takk for at du så på. Hit the like button and subscribe for more videos. Thank you.